en vei. Ser du noen lenger ut, Hans Christian? Forløpig ikke. Fire Marina Plain med. Den hette jeg godt av. Ikke mye mer igjen I Marina Plain, så kommer nummer to, Einstein Broland. Rundt svingen og etter hvert ut I oppløpet. Da henger også 12 Elin Gunner seg på. Ut I oppløpet med nummer 6 Phantom Rolls. Ut I banen kommer nummer 2 Einstein Broland. Hvem har mest igjen? Hans Christian Holm, han stikker med nummer 6 Phantom Rolls. Han stikker fra konkurrenten og vinner. En overlegen seier ut I banen spurter også nummer 8 Lucky Tubeborn. Meget bra for Kenneth Rasmussen som foran. Deretter nummer 12 Elin Gunner. Med en klar vinner, 6 Phantom Rolls, Hans Christian Holm. Ja, han var ute mot hester. Han var rett og slett mye bedre enn Phantom Rolls. Phantom Rolls. Phantom Rolls kan opp for nummer 1 Prins på ned nå. Det gjorde det, og da det faktisk Nord-Norge I tet nok en gang her. Altså, denne hesten fra Bodø. Fire Phantom Rolls, de setter seg virkelig på kartet I dag, nordlendingene. Skal det endelig bli en nordnorsk seier da? De har vært nære nordlendingene I dag. De har to A-plasser I V75-samling. Det bra. Holm titter seg over skulderen og ser, kommer det noen? Ja da, Vidar Hop han kommer med nummer 12, Global Icon. 15 over Fame henger seg på. Flying Cannon henger seg på. Den hesten har en voldsom, giftig sluttspurt. Nå får vi se da, ut I oppløpet her. Det fordel 4 Phantom Rolls. 12 Global Icon prøver. Ute I banen kommer Flying Cannon. Ute I banen kommer også Eirik Høytom fort på de siste meterne her. Men hvem det som rir stormen av? Det Nord-Norge, tror jeg. Det blir Nord-Norsk seier. Det blir seier til Bodø I det siste V75-løpet. Hurra for Nord-Norge! To Phantom Rolls. Lenger ut kommer nummer 6 Glacians and Sign. Gått med på startsiden også nummer 7 Prestige med. Galopp derfor 11 Pippis Tibur. Lyon 1 også galoppert. Nummer 1 Giant Batman I den første svingen settes under et voldsomt press av nummer 6 Glacians and Sign. Deretter nummer 7 Prestige med. Nummer 6 Glacians and Sign vel på defensiven nå mot Phantom Rolls og fremfor alt nummer 8 Kabir som går som et spyd mot den siste svingen og 8 Kabir skyller til tet. Nummer 8 Kabir har fått flere lengder til de øvrige. Nummer 8 Kabir, nummer 2 Phantom Rolls, 12 Playful forsøker å ta opp jakten, gjør også nummer 14 The Seeker. Men ut på oppløpet med nummer 8 Kabir. Nummer 14 The Seeker kommer ut I banen. Playful har gjort et strålende løp, men det nummer 8 Kabir, Faced Enemy, forsøker lengser ut. Tom Erik Solberg har satt seg til rette nå og skjønner at han kommer til å vinne V75-finalen med nummer 8 Kabir. En deilig oppvisning av 8 Kabir og Tom Erik Solberg, trent av Per Gottling, som kan være... You are my wing out of my dangerous proud mistakes. And now Egypt seems so big. Hvis ikke nummer 1 Bestemon Stay Sneed Turboli henger seg på. Ut mot oppløpet, dagens største favoritt, 7 Phantom Rules av Penobon Junior Erik. Langt ut I banen kommer nummer 12 Einstein Broline fort. Det 7 Ebonit Juno, 12 Einstein Broline. Det helt jevnt oppe I mål mellom nummer 7. Det blir målfoto mellom nummer 7 Phantom Rules, 12 Einstein. See, I've been a lonesome stranger.
Phantom Rolls utvendig. Hans Christian Holm, han snur seg og ser at han har Heidi Hiltun utvendig med nummer 10 Kanape FA. Rundt svingen og etter hvert ut i oppløpet, med er også nummer 1 Milius. 4 Brave Ship innvendig den, rundt svingen og etter hvert ut i oppløpet. Det er nummer 5 Decent Dancer som fører. Kjetil Ro har et grep. Så kommer nummer 6 Phantom Rolls. Hans Christian Holm har koblet grepet. Hans Christian Holm jaktes på nummer 1 Milius. Men det er 6 Phantom Rolls. Hans Christian Holm som vinner meget enkelt. Vinner foran 1 Milius. Deretter nummer 10 Kanon. Phantom Rolls kommer ut og kommer opp på utsiden av nummer 3 Hands Full Diamant 8 Phantom Rolls 3 Hands Full Diamant 8 Phantom Rolls 3 Hands Full Diamant Hans Christian Holm sin tredje dagseier nå serverte han 8 Phantom Rolls et strålende løp og vant foran nummer 3 Hands Full Diamant. Some feelings never seem to let go. And if so